Nå det kammermusikkfestival i Trondheim, og tirsdag kveld inviteres hele byens befolkning til en forrykende happening i Dokkparken. Og alt helt gratis. Når mørket senker seg over solsiden, vil videokunstner Pekka Stokke servere video og lyskunst du ikke har sett naken til. Det blir litt stort og mye farger og mye bevegelse og sånn, og ting som foregår under vann og i røyk og sånn jo ganske tøft. Uten å røpe for mye, så lysende ord og setninger et viktig virkemiddel. Og de her litterære krumspringene det forfatter Marte Huke som står bak. Det er ikke sånn at jeg har skrevet ferdige dikt. Det er sånn at jeg har laget setninger og ord som handler om temaet for Kammermusikkfestivalen. Og alle lysene på solsiden skal slokkes ned, og det blir helt mørkt, og det blir røyk, og teksten og musikken skal liksom jobbe i lag, da. Jeg tror det blir kjempefint. Og etter lyd- og lysfesten det duka for en konsert, der både kjente og ukjente trøndere deltar. Det komponisten Ole Hamre som står bak det her konsertkonseptet, som man kaller folkofon. Alle disse menneskene synger i det samme instrumentet og toner i det samme musikkstykket. Så det en slags gave fra Trondheims befolkning til Trondheims befolkning. Så da står det vel bare igjen å si, vel møtt, folkens. Ave Maria. Da, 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 da. Jeg klarte ikke å dy meg, for den lå der og ventet.